Jeg skal snakke litt om booking i Karateng Kjøkkenhåndet System. Vi praktiserer booking som en måte å hilse på for å vise respekt. Men en booking kan også si noe om en persons holdning, kroppsholdning, ja, men også mentalt attitude, om dere vil. For eksempel, jeg skal gi et eksempel. Hvis jeg skal booke og kommer inn og booker sånn, så forteller det noe om min holdning til det jeg skal gjøre, og de menneskene som rundt meg. I motsetning til om jeg går frem, stiller meg med bena sammen, tar armene langs siden, og booker på den måten, som viser respekt. Så vi har booking på test og i pensumet vårt, både for barn og voksne, fordi vi skal trene oss mentalt, ikke bare fysisk. Man kan også si at den kroppsholdningen reflekteres i booking, fordi hvis jeg kommer inn og her, så får jeg også en slapp booking, ikke sant? Så jeg må ha ryggen rett, armene langs siden, husk på hodet over skulderen, skulderen over hofta, og så booker jeg pent og retter meg opp igjen. Når jeg booker, så vil jeg at vi skal se rett fram. Det et unntak på det, og det i forhold til kata eller mønstertrening. Når vi skal gå en kata, så booker vi alltid før vi starter kataen, og da det lov å titte litt ned. Ikke helt ned, for det ødelegger holdningen min, men litt ned. Men når vi booker til hverandre, booker når vi kommer inn i en dojo, så skal vi se rett fram, sånn som det her. Måten vi kommer til å teste det her på fra klarstilling. Venstre benet inntil høyre, armene langs siden, og bukk pent. Etter bukking skal vi tilbake i klarstillingen, denne gangen uten kamprop. Sånn som det her. Så hvis man kommer til en test i Chuck Norris System, valser inn, bukker, så en stor sjanse for at jeg stryker dere på den testen. Fordi vi må trene på å ha god kroppsholdning, god mental holdning. For mine elever, jeg ønsker ikke å lære bort alt det jeg kan til noen som har dårlig mental holdning. Hvis jeg ikke merker at det vises respekt, hvis jeg ikke merker at den personen har sunne verdier, så vil aldri den personen komme opp til sort belte, så vi må trene på det. Barn forstår ikke det fra starten av, må ofte trene og lære seg det. Voksne har en tendens til å glemme det. Vi har lært det en gang vi også, når vi var små, men vi har en tendens til å glemme det. Så, på en test vil jeg se først klarstilling, så booking på den måten her, og så klarstilling. Så. Etter det så vi klare til å jobbe.